Jakobsbakken er en av de beste gruvene i området, og når det er pent vær her oppe, får man inntrykk av en storslagen og vakker natur. Enten YouTube eller på Facebook og følg med på den videoserien som vi har. Der får dere se litt sånn behind the scenes hvordan vi bygger opp Jakobsbakken Mountain Resort. Det kalles for Doku Marketing for de som er interessert i det. Yes. Takk for meg. I dag så skulle vi egentlig ha en visningstur for Nordnorsk Reiseliv, Visit Bodø og mange andre store aktører i Bodø. I stedet så ble det Kobberløp-stand her på City Nord, der vi er stolt samarbeidspartner av Kobberløpet. Så her har vi både TV og stand og rabarbrasyltetøy til de som er mest armhevinger. Faktisk. Ja. Som sagt, på fredagen så var det fantastisk fint her. Vi må jo prøve å flytte ut et sti og klatre opp og flytte løypa. Hun ligger 2 meter under der vi er nå. Så i går løpet av gårdagen så hadde Franklin Skarver der, så hun var sikkert 2-3 meter, 2 meter høy på hvert fall. Se her! Å, dekkel! Så artig! Ja! Her kan vi få se. Legendeavisa fra Glansdagen. Han steiket fra sommeren 1970. Ja. Altså, han gangen har vært funn. Der du ender. Vernetjenesten. Ja, det må jeg si. Og vet du hva annet jeg har funnet ut av nå? Nei. Det gjelder hoppbakkeprosjektet vårt. Ja. Så jeg har funnet ut at på det meste så var det 9 hoppbakker på Jakobsbakken. Og det var faktisk satt verdensrekord i Lovisebakken på Jakobsbakken. Nei, der du er. Det er helt sykt. Ja, det er jo noe, man var jo vant å skrive om det. Ja. Da har vi akkurat sendt ut de britiske gjestene våre på skutertur. Og det er egentlig helt fantastisk at de har fått både opplevd snøstorm i går, og det nydelige været som vi har i dag. Så nå er det først skuterkjøring, og så er det hundekjøring, og så er det gourmetmiddag i kveld. To a ginger day. Yeah. You mean we have chicken ginger day? Oh no, that's no fair. How was it, Chris? Oh, it was absolutely fantastic. The scenery was fantastic. The guides were superb. Everything was perfect, thank you. Yeah. Nice. Are you excited, Chris? Very much, yeah. Yeah. Never done anything like this before, so really excited to do it. Yeah. The dogs look excited too, no? Yeah.